Hei, da er vi tilbake i studio sammen med en elev og en lærer fra medier og kommunikasjon. Da kan dere vær så god få lov til å introdusere dere selv. Jep, jeg heter Stian og er lærer på medier og kommunikasjon ved Lillestrøm videregående skole og har vært det i 13 år. Jeg går i 3. klasse medier og kommunikasjon på Lillestrøm. Så Stian, vil du fortelle oss hva medier og kommunikasjon er og hva det går ut på? Det er et generelt studiekompetanseløp med mediefag, hvor man i VG1 har to mediefag som går gjennomgående over alle 3 årene. Og i VG2 så får man et programfag, og i VG3 så har man 2 ekstra programfag. Så man får mer og mer mediefag jo lengre opp man kommer. Det som for mange kan være en bakdel er at det er litt flere skoletimer i uka enn på vanlig ST. Men derimot så utnytter man de timene på en helt annen måte med mer kreativ og praktisk jobbing. Hva er det man kan lære på medier og kommunikasjon? Da kan man lære alt fra foto, film, lyd, grafisk, jobbing, hvordan drive egen bedrift, masse forskjellige muligheter. Og hvilke, ja, nå nevnte du litt om programfag, valgfri programfag. Vil du nevne hvilke man kan velge? Det kommer litt an på skolen, hva de tilbyr, men i bunn og grunn så er det da lyd, grafisk, bilde, tekst, medieutvikling og mediespesialisering. Mediespesialisering er et valgfag som er forbeholdt VG3, for da utvikler man videre på det man har hatt i VG2. Og du, Synne, du er jo elev på medier og kommunikasjon. Vil du fortelle oss hvorfor du valgte denne linjen? Det var litt tilfeldig. Jeg visste ikke helt hvor jeg ville og hvilken linje. Men jeg var veldig glad i foto, og jeg tok mye bilder. Jeg var også veldig glad i å tegne, så det bare gikk seg litt til. Ikke sant. Hva er det du synes om linjen? Jeg synes det er kjempebra. Jeg er veldig glad jeg gikk og går MK. Jeg synes det er en veldig fin blanding av det kreative og praktiske, men også studiefagene, så man får studiekompetanse. Ikke sant. Så du angrer ikke på at du valgte med dem? Nei. Stian, hvilke muligheter er det man har etter videregående? Det aller meste man vil, unntaket er, for da må man ta opp flere fag, er ingeniør og lege. Altså de typene fagene som krever realfag. Men alt som gir generell, altså krever generell studiekompetanse kan man velge. Men man er jo spesielt godt rustet for mediefags ting, sånn som film- og tv-skoler, fotoutdanninger, den type ting. Og der finnes det jo masse både inn- og utland. Synne, hvordan ser en vanlig hverdag ut på medier og kommunikasjon? Nå går jeg jo i 3. klasse, så da har vi mer mediefag enn for eksempel vi hadde i 1. og 2. Så da har vi for eksempel norsk i noen timer, og så har vi mediefag for eksempel en dag. Så det blir, det er veldig blanding av praktisk jobbing, der vi har å lage magasinkovere, eller lage filmer, eller ja, jobbe med sin egen bedrift. Men også det vanlige som studiespesser. For er man, må man være veldig god på å lage de filmene og sånt? Eller kan man komme inn og for eksempel Nei. Lære masse? Ja. Man trenger ikke noe forkunnskaper. Jeg hadde tatt noen bilder fra før, men man trenger ikke. Man lærer alt fra bunnen. Det er jo fint å vite at man ikke må kunne det. Ja. Som er sikkert litt betryggende da, for elever som skal nå velge til vår. Ja. Men du, Synne, du sier at du går i 3. klasse. Hva ja. Tenker du gjøre etter videregående? Jeg vet ikke. jeg går, kanskje vurderer den veien man må ta litt ekstra realfag, så ingeniør. Men jeg er også veldig glad i MK, ikke sant? Eller mediekommunikasjon. Og jeg vurderer også noe innenfor den veien, eller å finne en mellomvei mellom matte og det kreative. Ikke sant. Da skal jeg bare si tusen takk for at dere kom, og så skal vi nå se på en film laget av medier- og kommunikasjonselever. Mitt navn er Stian Gren. Jeg er medier- og kommunikasjonslærer ved Lillestrøm videregående skole.
Man burde velge mediekommunikasjon fordi at da vil man få muligheten til å få en praktisk rettet studiespesialiserende utdanning som gjør at man kan ha utrolig mange valgmuligheter etter videregående. Men hvorfor jeg valgte MK spesielt, det var på grunn av den kreative og praktiske siden. Det er litt gøy å få litt blanding av kreativitet inn i hverdagen også. Det var litt tilfeldig egentlig, men jeg var alltid veldig glad i foto, og jeg likte å tegne digitalt. Men det var egentlig veldig tilfeldig. Jeg har veldig godt klassemiljø. Det er utrolig sammensveisa. Men mye av det kommer også fra at vi gjør gruppeprosjekter sammen. Så man lærer å samarbeide sammen og gjøre store prosjekter sammen. Jeg hadde jo ikke drevet med kamera mye før. Men jeg føler at det er ganske godt tilpasset arbeid. Så de som har gjort det før, klarer jo å få vise det også og få oppgaver hvor de virkelig kan vise talentet sitt. Da. Jeg hadde anbefalt MK hvis de liker kreativitet og ikke vil gå studiespes, ha litt variasjon og jobbe litt praktisk. Første året er grunnleggende opplæring i det aller meste. Og man får tilgang til både utstyr, programvare, som man vil ha behov for i løpet av utdanningen sin. Jeg valgte MK-linja fordi når jeg gikk i 9. så hadde vi en arbeidsuke, og da var jeg på besøk hos et reklamebyrå, og da lagde jeg min første logo. Og siden da har jeg fortsatt med grafisk design, og det er der jeg planlegger å gå videre også. Det er ett valgfritt programfag på VG2, og så har man muligheten til to valgfri programfag på VG3, med mindre man har språk over 3 år.